Jo, så nå kjøpte jeg Disney Infinity da. Det var liksom dama ønska seg det, og det ser jo litt gøy ut egentlig da. Det er jo litt sånn Skylanders, bare at det er liksom Disney da, så virket jo veldig gøy da. Så stussa jeg liksom på hvorfor mener de Infinity liksom? Det var du skal liksom Du står liksom her Infinity possibilities, endless fun. Men liksom, jeg tenker, det er ikke det navnet kommer av. Det er liksom, du skal liksom bruke brikker og sånn, så skjønte jeg hvorfor. Den har stått sånn i hele dag.